Det finnes spesielt en norsk film, eller filmserie, som treffer bredere enn noen andre. Jeg snakker selvsagt om Olsenbanden. 14 filmer ble det totalt. Og når gamle Olsenbanden ga seg, så tok ungdommen over i Olsenbanden junior. Nå har junior blitt senior, og i kveld så er de her til å dele ut neste pris. Ta godt imot gutta fra de første Olsenbanden junior-filmerne. Ja, sånn ser vi ut nå. 15 år etter. Det er jo ganske mye som har blitt endret siden Olsenbanden junior var det råeste for barn og unge. Ja, og gamle grinebiter, de sier ofte sånn, alt var bedre før. Fare for å høre seg som en gammel grinebiter, så alt var bedre før. Altså, ta Skam da, for eksempel. Altså, det er jo ingen som har en time- og tilrettelagt plan der. Der er det en plan der, for eksempel, jeg skal hukke med Chris. Altså, det er ikke noe plan. Det er ikke noe plan det. Altså, du skal ha masse arbeidsoppgaver som skal fordeles ut for folk, alle skal være klare, du skal stille klokkene likt og sette i gang. Du gjør ikke det når du skal hukke med Chris. Men, ja. Ja, og hvor er mysteriene og spenningen? At William ikke svarer på en tekstmelding, det er ikke spennende. En rød koffert med en million som havner i gærne hender, det er spenning. Og hvor er de to klønte politimenn? Ungdom elsker jo klønte politimenn. Så kan man skli rundt og arrestere feil person, arrestere Nora. Nei, det skulle ja, ha. Ja, nå trenger jeg kanskje ikke. Ja, det er ingen som sprenger noe lenger heller, ikke sant? Ja, vi trenger kanskje ikke utbrodere mer av det, men vi kan si det sånn at det, dersom noen i salen her har lyst til å diskutere ungdomsinnhold med oss, som kan det, så kan vi ta det etter showet. Da står vi borte ved fyrstekaka og konfekten, og så kan vi ta det der. Nok om det. Det er ikke derfor vi er her. Vi er her fordi vi skal dele ut en pris for beste mannlige birolle. Og det nominerte er... Det er du det, altså. Ja, da kan du faen si fortelle meg at du kan bruke øks. Ja, ok. Men det er liksom mer som damete. Ich achte eure Haltung, eurer Majestät. Aber wenn Sie jetzt Nein sagen, werden Menschen sterben. So einfach ist das. Hvordan skal jeg kunne se ham i øynene? Hvordan skal jeg kunne ta ham i hånda? Hvordan skal jeg la ham salutere meg om jeg ikke er villig til å gi akkurat det samme som han er villig til å gi for landet vårt? Vinneren er Carl Markovic. Carl Markovic spiller statistene sendebud Kurt Brauer i Kongens Nei. Han har tidligere spilt i flere internasjonale skolefilmer, men i kveld vinner han en Amanda for beste mannlige birolle. Ich bin veldig dårlig tysk.